Det er sommer, det er sol. Her i Trondheim, hvor jeg bor. Og jeg vil anbefale en butikk til deg. Den er liten, men inni er den stor. Med masse hyller og et kjøkkenbord. Kom og besøk den her i Trondheim by. Ikke vær så kry. For på Minos har den masse godt. Bare kjøp og løp her inn på Minos. Her på Minos. På Minos er det koselig. Kom og ta en dans her inn på Minos. Her på Minos. Det er en billig butikk. Du betaler mindre enn du fikk. De har alt, og det er knall. En butikk som jeg vil anbefale. Den er liten, men inni er den stor. Med masse hyller og et kjøkkenbord. Kom og besøk den her i Trondheim by. Ikke vær så kul. For på Minos har den masse godt. Bare kjøp og løp her inn på Minos. Her på Minos. På Minos er det koselig. Kom og ta en dans her inn på Minos. Her på Minos. Ja, her på Minos. Ja, her på Minos. Her på Minos. Ja, her på Minos. Ja, her på Memos. For på Memos har det masse godt. Bare kjøp og løp her inn på Memos. Her på Memos. På Memos er det koselig. Kom og ta en dans her inn på Memos. Her på Memos. For på Memos har det masse godt. Bare kjøp og løp her inn på Memos. Her på Memos. Memos er det koselig. Kom og ta en dans her inn på Memos. Her på Memos. På Memos er det masse godt. Bare kjøp og løp her inn på Memos.